Nei, men jeg har ikke lyst til å kjøy. Er det som om ta skaven, eller? Nei, la han være. Vi kjøper. Hvordan skyter du meg her? Ja, hopp inn da, hopp inn. Faen, jeg glemte dere trofeen på bilen. Her er jeg på kruser, vet du. Ja, vet du. Marker den. Oi, da skal du rap sangen hvis du skal synge. Og du skal utstoppe kraka. Du utstoppe kraka, du. Ok.